Hei, jeg heter Steven Barstow. Velkommen til min spiselige hage her i Malvik i Trøndelag. I hagen her har jeg dyrket og vært selvforsynt med egne grønnsaker, frukt og bær i snart 40 år. Og i dag så gjenstår hagen som en skogshage, en konsept i permakulturmiljøene, men også en dyrkingsmetode som urbefolkningen har bestandig brukt. Jeg har satset mest opp gjennom årene i den skyggefulle hagen på grønnsaker som er flerårige. De flerårige grønnsaker har flere fordeler. Et eksempel frem hoste, en av de mest næringsrike, lettest dyrket flerårige grønnsakene i verden, som også har en mye høyere næring som de fleste flerårige grønnsaker enn de tradisjonelle grønnsaker vi kjøper på supermarked. De tåler mye mer skygge. Faktisk de største hosteplantene mine ligger på nordsiden av huset, hvor det er ingen direkte sollys. Og til tross for det er de veldig næringsrike. Vi bruker mye mindre energi på dem. De trenger ikke vanning engang, i alle fall her i Trøndelag, fordi de vokser mest på våren, ikke på høsten som de tradisjonelle grønnsakene. Og de binder mye mer karbon i jordet. Min eldste flerårige grønnsak er strandkål, som er nå 40 år gammel. Det er helt klart at å drive dette i storskala, slik som jeg gjør, ikke sant, med en plantesamling med 1000 forskjellige, det går ikke. Det blir alt for komplisert. Men det jeg har gjort på en måte, teste ut og finne ut av de beste flerårige grønnsaker som kunne dyrkes. Også bevise at dyrke mat i Trøndelag, og særlig i fjellet, kunne benyttes til mye mer enn å dyrke dyrefôr.